Mer bøker nå. Det en viss uenighet blant norske forfattere om de vil la sine bøker bli oversatt til hebraisk, skriver Klassekampen en del om denne uken, og ikke minst om hvorvidt man vil la israelske forleggere gjøre det. Diskusjonen har oppstått etter at den irske forfatteren Sally Rooney, kjent for mange nordmenn gjennom tv-serien Normal People, nektet å gi et israelsk forlag rettighetene til å oversette hennes siste roman. Og forfatter Roy Jacobsen, du er jo oversatt til 43 språk, vi har tallene riktig her, og fire av dine bøker står altså på Bibelens språk, hebraisk, men noen boykott av det var ikke alternativ for deg? Nei, jeg ser på det som en ære. Jeg skriver bøker for å kommunisere med folk, og jo flere som leser, jo bedre er det i mine øyne. Men mange forfattere har også, og kunstnere, mange har sterke politiske meninger og bruker også sin kunstform, enten det musikk eller litteratur, for å påvirke. Ja, jeg kan godt si fra om noe jeg mener, jeg har ikke noe problem med, men disse bøkene kommer også på arabisk, for eksempel i Damaskus, hvor denne gærningen Assad holder til, og jeg ser i Kina, i Russland. Jeg ser ikke noen oppside eller noen logikk i det at noen lesere i disse landene ikke skal lese mine ting. Vi har forsøkt å få med noen av de forfatterne som har vist støtte til Rooney, eller som tidligere har gått inn for kulturelle boykotter av Israel. Ingen av de ville stille i Dagsnytt 18 i dag, men Øystein Grønning, du er her, aktivist i BDS, internasjonale boykottbevegelsen av Israel, og tidligere leder av det som heter AKULBI, samordningskomiteen for akademisk og kulturell boykott av staten Israel. Har det noe å si om en forfatter av Jacobsens størrelse skulle velge å ikke bli utgitt i et land som han kanskje er uenig i politisk? Ja, jeg vil jo synes det var fantastisk om Jacobsen stilte opp på den siden. Det som er viktig her er at vi må ikke individualisere boykotten. Den er faktisk palestinernes boykott. Og det er den vi støtter. Og etter at de har sett at ingenting annet virker, ingen dialog virket, de tappte hele tiden da de hadde dialog, så skjønte vi at boykott er den eneste dialogformen som faktisk fungerer og blir forstått. Og det jeg gjorde tilbake i 2005. I 2010 så hadde vi et stort opprop i Norge som jeg var med på, og vi har holdt på siden for å støtte palestinerne, men det er altså, jeg tror ikke det er deg det handler om, Roy Jacobsen, med all respekt. Jeg beklager at jeg er der ute. Men jeg tror faktisk... Jo, men du skulle gjerne ønske at han gjorde det. For all del, men det er jo palestinerne vi støtter. Det er ikke min boykott. Da blir det individualisert, og det er banalt. Jo, men hva mener du egentlig med å si det? Jeg skjønner hvor du legger din støtte, men har det noe å si da om for eksempel den vanlige israeler får lest en bok enten av Rooney eller Jacobsen eller andre som er uenig med staten Israel? Rooney vil gjerne ha sin litteratur utgitt på hebraisk. Men ikke via et israelsk forlag? Ikke via det forlaget i hvert fall. Ikke sant? Altså, det er noe med hva er det som er... Altså, etablissemangene er det vi boykotter. Aldri individer. Det er aldri identitet. Det er medskyldigheten vi går på. Complicity er det engelske ordet for det. Og disse forlagene, de har ikke noe bra noe rulleblad i det hele tatt, de altså. De har det ikke. Ja, jeg kan ikke sjekke det her og nå på direkten det du sier, men Roy Jacobsen, når du hører om da Sally Rooney, som jo virkelig har fått en oppsving etter TV-varianten av boken, har tatt sånt, når du hører at en forfatter tar et slikt standpunkt, hva tenker du om? Nei, henne om det. Jeg er ikke politiker, jeg er ikke aktivist, jeg er et nysgjerrig menneske, for hver gang jeg reiser i Midtøsten, jeg har vært der ganske ofte, så kommer jeg hjem med et enda mer komplekst og kaotisk bilde i hodet mitt, og hvis jeg har komme på en løsning på denne konflikten, som han kaller krigen, så skal jeg fortelle om det når den tid kommer. Men det er ikke din oppgave? Nei, ikke når jeg er såpass
betatt av den kompleksiteten og hvor vanskelig det spørsmålet er. Hovedoppgaven min er å kommunisere med folk. Jeg reiser gjerne til disse stedene, snakker med lesere, snakker med journalister og alt mulig annet. Det jeg går på sånn, hvordan har dere her kommunikasjon, sånn folk-til-folk-kommunikasjon? Altså ikke på det politiske planen da. Og jeg gjør det samme i Kina, jeg gjør det samme overalt, og jeg tror det er en, det er kanskje idealisten i meg som dikterer dette, men jeg ser det som en fordel at mennesker i andre kulturer leser bøker fra et annet område om liv og tanker og levnet i en fremmed kultur. Det er en verdi i seg selv som heter kommunikasjon mellom vanlige mennesker. Mm. Som du kanskje ser litt annerledes som en ren aktivist, Grønning? Jeg synes han har helt rett i det han sier. Mm. Så altså det her dreier seg om noe annet. Altså det som skiller Kina og Russland og Syria fra Israel er at der er det en aktiv boykott på gang, som vi har stilt oss bak. De lærte jo av sørafrikanerne. Og Mandela sa jo da han slapp ut av fra Robins Island, det første han sa var at nå er det palestinere som står for tur. Vi vet at vi ikke har vår frihet før de har fått det. Men tilgangen på kultur den gangen han slapp ut av fengsel, og den tilgangen folk har på kultur i dag, er jo også helt annerledes. Men det var ganske mange som stilte opp for sørafrikanerne. Det var en svær kultur. Jo, men det handlet om, ville man spille konserter der, ville man komme dit, altså i 2021 så er og poenget mitt at du som en israeler eller som palestiner har jo en helt annen tilgang på kultur, og at en slik kulturboykott da ikke nødvendigvis merkes. Den merkes jo på hvordan de reagerer mot den. De har jo et eget departement i Israel som skal ta seg av, som skal slåss mot kulturboykotten. Og de har jo mer penger enn forsvarsdepartementet nesten. Altså det er helt utrolige midler de legger i for å bekjempe boykotten. Og hver gang noen stiller opp hos dem og for dem, så legitimerer vi det de gjør. Mm. Det blir brukt som en stor seier. Og hver gang noen sier at nei, det her vil jeg ikke være med på, så blir de satt tilbake. Mm. Så vi går rett inn i kampen mellom de som er okkupert og de som okkuperer. Så da tar du likevel en side ved å ikke ta side da? Det finnes en berømt internasjonal bokhandel i Øst-Jerusalem. Ja. Jeg kjenner innehaveren. Han fikk høre at mine bøker var oversatt arabisk og ville gjerne promotere dem der. Ja, veldig hyggelig. De finnes også på hebraisk her. Nei, overhovedet ikke. Altså han vil ikke ha dem? Han vil ikke selge bøker på hebraisk eller ivrit, da, som det heter. Og det er vel et tegn på hvor man står? Det er et tegn på at jeg kom hjem ytterligere forvirret i mitt sølle hode, og at jeg ikke er i stand til å manne meg opp intellektuelt til å finne en løsning på denne 3000 år gamle konflikten, krigen, som du kaller det. Tenker du at det også kan være skadelig for deg som kunstner å ta, for det er jo noen som velger å ta et veldig klart standpunkt? Nei, altså i det politisk korrekte samtida så er det vel tvert imot, vil jeg tro. Men jeg er ikke noe plaget av dette. Jeg har en ambisjon om å kommunisere med så mange som mulig og snakke med så mange som mulig på begge sider av denne konflikten. Jeg har som sagt vært i området der, både i øst og vest. Og får ikke løst den, som du sa. Jeg må sette strek der. Roy Jacobsen, forfatter, og Øystein Grønning, aktivist i den internasjonale boykottbevegelsen mot Israel. Og med det er Dagsnytt denne dagen over. Det var Gro Arneberg som hadde ansvaret for innholdet. Frode Thorshaug tok seg av det tekniske. Jeg heter Espen Aas. Vi er tilbake igjen i morgen.